Det går nok bra, Gline. Vi har det nå. Kattegutt, Gekko. Jeg er så lei for det. Jeg ville bare at dere skulle se hvor flink jeg er i fotball. Men det vet vi jo allerede, Gline. Og det hadde vært enda bedre om du spilte ballen videre. Du har rett. Det er en lagsport, og vi er jo et lag. På tide å være en helt! Vi må prøve å få Ugline ut av denne måneballen. Vi kan jo punktere den med en slags veldig stor spissting. Hva med flaggstangen utenfor museet? Gekko, du triller ballen. Kattegutt, hjelp ham med å styre. Hvor er de pushplagåndene? Denne veien. Litt til venstre. Pass på den! Lyktestolpen. Aha! Måneball, kom tilbake! Nei! Hei, hvorfor går det så sakte? Det er månejentas månemagnet. Den er for sterk! Jeg har det! Vi må spille på lag! Gekko, bruk supermusklene dine. Kattegutt, bruk superfarten din. Og jeg bruker uglevingevinden min! Ja! Godt jobba, pysjhjelter! Dumme ding! Nå punkterer vi måneballen! Supergekko-muskler! Vi må rulle den så fort vi kan, lagspillere! Hva driver dere med? Nei, nei, nei! Ja! Så lenge vi alle samarbeider! Det er på tide å være en helt! Hei! Denne dansen er helt grei, men ikke like morsom uten en liten kattegutt. Hei! Kanskje jeg skal krympe dere også, Nina Linor? Kutt ut! Du vet ikke hvilke knapper du skal trykke på! Men du kan ikke peke med krympeslangen! Jo, det kan jeg! Nei! Jo da! Nå er det nok! Gi oss den krympeslangen, skurker! Krymp det fjærhjernefjolse! Og ta den øgla, Nina Linor! Hjelp! Nå skal dere krympes, pysjhelter! Øgleøyne! Hva driver du med? Det er noe som kiler meg! Ja! Woohoo! Jeg står igjen! Supergekko-muskler! Ja! Ninja Linor, ta den krymperen! Ugline, du må ta den! Klar? Klar! Måtte den beste superhelten vinne! Se på superflyteknikken min! Kult! Men se på superøgle-grepet mitt, da! Ingenting sammenlignet med mine superkattehopp! Hei! Hei, det er urettferdig! Da. Ha! På tide å slippe katta ut av sekken! Superkattefart! Supergekko-muskler! Hei, det er også urettferdig! Superkattehopp! Og sånn er det du vinner. Mine superhelttriks var absolutt best. Glem det! Mine var mye kulere, så jeg vant. Jeg vil si at mine superhelttriks er de beste, så jeg vant igjen. Ingen kan måle seg med meg. Jeg er vinneren, Ugline! Hæ? Gekko? Kattegutt? Kattegutt! Hei! Sett oss ned! Månejenta har tatt dem. Hvis jeg ikke hadde
prøvd å slå dem, hadde vi fortsatt vært sammen. Hei! Det er på tide å være en helt! Lag A vant! Ser dere, pushelter? Se hvor fort møllene mine kommer med byttet mitt. Hei, månejenta! Møllene dine er flinke, men jeg vedder på at de ikke er sterke nok til å hente den aller største leken der. Den svære T-rexen! Hva? Enkelt. Jeg får bare alle til å samarbeide for å hente den til meg. Blomster? Men det har vi ikke. Ikke noe problem. Superkattefart! Ikke pek på meg med den fingeren. Dere skal gjøre som jeg ber dere om. Så ta dem! Hæ? Ok, pushelter. På tide å få disse sommerfuglene hjem. Forsiktig. Hallo, sommerfugler. Vil dere fly med meg? Vi drar denne veien. Se på fargene mine, sommerfugler. Kom inn. Jeg skal vise dere dem. Hva? Er det sånn dere vil ha det? Pent og forsiktig. Det stemmer, månejenta. Og nå skal jeg prøve det også. Jeg beklager at jeg var så brå, sommerfugler. Men jeg har hentet alle blomstene jeg kunne finne. Her. Vær så snill og bli med oss. Sånn, ja. Godt jobba, sommerfugler. Tusen takk. Hæ? Hva? Månemagneten min er ødelagt! Åh! Vent! Sommerfugler! Dere kan ikke dra med dem! Mel! Hvor er dere? Mel! Hva er det dere driver og somler med? Ta dem! Jeg sa ta dem! Mel spiste mel! Blir dere også med? Det hadde vært hyggelig. Ja, jeg lover å være grei mot dere. Nei, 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 nei! Nå har jeg ingen hjelpere! Det er urettferdig! Dere, nå synes jeg nesten synd på månejenta. På en vei. To små isblokker har det kaldere enn meg. Gekko, jeg har en plan. Jeg har en bedre plan. Smygende slanger. Hvis jeg bare hadde holdt meg til min egen plan og brukt mine egne supergrepter. Det er på tide å være en helt. Superuglegrep. Nå er det tid for min plan. Dere kan hjelpe ved å smadre så mye av Romus isbane som dere kan. Klar for litt isbowling? Hæ? Hæ? Hei, kanskje Gekkos plan kan virke. Kom igjen, nå knuser vi litt is. Hæ? De isstapphune smadrer den fine isbanen min. Nå er det bare én vei å kjøre. Nå skal jeg vise Romeo hvordan man beveger seg på isen. Superøgle grep! Ha! Hallo, Romeo! Med mitt superøgle grep er jeg bedre på isen enn deg. Tullmann! Labkjelken min er laget av et geni! Meg! Så det er helt umulig at dette dere korka kålhuer kan slå en prinn. Vi får se. Heia, Gekko! Prøv å fange meg. Supergekko-muskler! Wow! Nei! Tok deg, Romeo. Superkattefart! Er denne stolen opptatt? Hva? Hvordan klarte du? Men du! Men kattegutt, vi sa jo at du skulle la Nattninja vinne. Hva? Men disse ballongene vil passe bra på festen i Gekko. Ikke sant, Gekko? Hva driver du med, din klåfingrete økle? Ninjalinoer! Åh, nei! Har du, Gekko? Hva? Nei! Det er min kake!
ser ikke noe til nattlinjaen. Han vet nok at han er slått. Men du risikerte å miste kaka. Men vi fikk den jo. Og disse fantastiske mesterfangballongene. Du hører jo ikke etter. Jeg skal ha et øgletema. Det er noe du tror, Gekko. Vent til du ser hvor kult det blir. Hæ? Den fantastiske mesterfangkaka. Jeg hadde så lyst på den øglekaka, men jeg endte opp med denne kjipe kaka her. Med mindre dere kunne tenke dere å bytte. Glem det! Hei! Ja, vi bytter! Nei! Mesterfangkaka? Ja, denne kaka er råkul! Virkelig råkul! Særlig hvis du trykker her. Hæ? Hva er det som skjer? Åh, dette er ikke en vanlig kake. Det er en klistreklæsj splatterbløt kake. En klistreklæsj splatterbløt kake? Ja! Når siste del av glasuren har blitt blå, vil det sprute pisket krem overalt. Og når noen prøver å få den vekk, vil det bli sittende fast i klistre. Til pass for dere som ville ødelegge festen min! Hvis alle blir sittende fast, så er det ingen som kan komme på Gekkos bursdagsfest. Beklager, Gekko. Dette er min feil. Jeg har visst gjort en feil. Men nå har jeg en idé. Det er på tide å være en helt. Ja! Øgla. Nei, Gekko! Ta den, tønsehjerne! Superkattefart! Få tilbake denne mikrofonen, din simple skurk! Halen min sitter fast! Aldri! Hvis jeg ikke kan gå på en Jaden Newton-konsert om dagen, så skal ingen det! Jeg har Jaden stjerne mitt, så jeg kan gjøre alle slags! Fort! Etter månejenta! Vent litt! Jeg trenger hjelp med halen min! Jeg vil ha den billetten! Jeg hjelper deg! Men jeg vil også ha den! Supergekko-muskler! Gikk det bra, Ugline? Ja. Flott. Så hvem vil hjelpe meg med å fange månejenta? Ja. Hører du noe, kattegutt? Kanskje en liten fugl som forteller deg hvem som skal få den ekstra billetten? Det er et vanskelig valg. Altså, begge er jo vennene mine. Hva er dette? Kult! Det er lange lyn-actionfiguren din. Åh! Jeg har lett etter den overalt! Men du kan låne den så lenge du vil. Takk! Det var snilt. Åh nei! Jeg kan ikke gi meg Gekko-mobil når alle eggene sitter fast. For sånn, jeg lurer han vekk. De eggene er til en rekordbrytende omelett. Og jeg har tenkt til å ta dem tilbake. Mener du disse råtne eggene? Råttenatoren min gjør dem så råtne at de stinker skikkelig nye når de blir knust. Åh, for en stank! Snart må alle holde seg inndørs for å unnslippe stanken. Og da er det jeg som er sjef! Du vil begynne å løpe, Øglebjørn! Kjempeflott, men jeg trenger noen Gekko-mobilen for å unnslippe denne stanken. Men hvor parkerte jeg den? Gekko! Åh, det stinker her. Vi må få vekk denne stanken. Vi hopper inn i Gekko-mobilen. Hvor er den? Du har vel ikke mistet den? Selvsagt ikke. Jeg bare... Hallo, pysjelter! Eller skal jeg si pysj-stinkere? Jeg guffer opp Rottenatoren! Her skal det bli superstank! Vi kan takle litt stank, pysjelter. Vi trenger ingen Gekko-mobil for å stoppe Romeo. Åh! Disse eggene lukter enda verre enn de første! Selvsagt, kattekattegutt! Rottenatoren min gjør dem rottnere enn rottnest! Kanskje vi burde søke dekning i Gekko-mobilen? Hvor er den, Gekko? Jeg mener,
Det er ikke nødvendig. Bare gjem dere sånn her. Og jeg mener sånn her. Jeg mener sånn her. Og sånn. Kravlende krypdyr. Jeg tror jeg bare vil gå fra nå av. Så du hvor flott jeg fløy ut? Hold øye med meg, Ugline. Så kanskje du lærer noen av triksene mine. Triks? Men du holdt på å styrte. Ja, jeg er helt rå på denne greia, sant? Flyferdighetene mine vil hjelpe teamet vårt. Dine ferdigheter? Glemmer du ikke noen andre som kan fly? Gi dere nå. Kanskje dere begge kan hjelpe til med å fly. Flott maling, Mølf. Ingen flere ballongturer for de dumme dagtidsbarna. Nå er denne måneballongen bare min! Dere to holder øye med henne. Jeg flyr inn på sparkesykkelen og tar varmluftballongen. Det krever gode flyferdigheter. Ta den med ro, Ugline. Overlat dette til meg. Med mine ferdigheter er det kjempelett. Jaså? Slutt å krangle, dere. Kanskje jeg kan ta ballongen med supergekko-kamuflasjen min? Kamuflasjen er kul, men ikke like kul som jeg på sparkesykkelen. Se her. Hei, månejenta. Gi oss den ballongen. Åh, er det den lille kattungen? Vil du ha ballongen tilbake? Ja vel! Vær så god! Han har mistet kontroll. Å nei! Hva skjedde med den lysstolpen? Hold ugløyene dine åpne. Det kan være et skurk. Vel, jeg tenkte at dere kunne trenge hjelp. Du blir ikke kvitt supernysene hvis du ikke holder deg inne. Jeg... Vet det, jeg går tilbake. Ok, og vi drar til skolen. Si ifra hvis du ser noe. Til de andre. Men hvis jeg følger etter den, så ser jeg kanskje hva han pønsker på. Det er en mye bedre idé. Hei! Det er best at jeg følger etter den møllen. Det kommer til å føre meg rett til månejenta. Vent på meg, møll! Kjempemånemagnet. Dørene er magnetisk lukket, og snart, takket være den fuglen, vil den trekke alt i byen til seg, til alt er mitt! Hva? Har fuglen min gjort dette? Det er ikke mulig! Det stemmer, fjærhjerne. Du er en elendig dyreier, så fuglen din har lagt månekristallene mine i hovedkvarteret deres. Men nå, når jeg har overtatt det, kan du få henne tilbake igjen. Men hvorfor ville Pippi gjøre dette mot meg? Kanskje det er fordi du ikke har passet godt nok på henne? Det er min feil. Hvis jeg hadde trent henne, matet henne og gitt henne oppmerksomhet, ville ikke alt dette skjedd. Pippi, hvis du kan høre meg, unnskyld. Et kjæledyr er ikke en leke. Jeg skulle passet på deg. Jeg skal gjøre det godt igjen. Det er på tide å være en helt. Nå vil jeg... Hei, se! Pippi! Pippi, jeg lover å ikke skuffe deg igjen.
Jeg bygger et reir til deg, trener deg og gir deg mat hver dag. Vi blir bestevenner. Hei, hva er den lyden? Hva er det som skjer? Månejentas månekrefter begynner å virke. Hovedkvarteret trekker alt til seg. Porten holder ikke lenge. Hvis alt flyr mot hovedkvarteret samtidig, kan det velte til slutt. Pushelter, vi må stoppe dette. Fly sikkert, Pippi. Vil du hjelpe? Ok, kom igjen. Super! Gekko! Kom igjen, Gekko! Vi klarer dette! Det tror ikke jeg. Ingenting kan stoppe mitt månedrevne hovedkvarter. Men månekrystallene mine der inne kommer alt til å bli mitt! Hvor har det blitt av den guffende gekkoen? Ninjalinoer, hvorfor sitter ikke dere i bussene? Inn i bussene igjen og stopp gekko! Heia! Gispende gekkoer, jeg sitter fast! Der er du jo! Ninjalinoer, gi ham inn! Jeg tror jeg går av her! Supergekko-kamuflasje! Seriøst? Har de klistre-clash-katapulter? Det skulle vi også hatt! Nei, det skulle vi ikke! Basen vår har et sterkt forsvar allerede! Ja, Ugline, tror du at du kan gi oss en hånd her ute? Ja, jeg kunne! Hallo igjen! Hæ? Pyrståse Mikler! Innrøm det! Hovedkvarteret mitt er best! Og nå skal jeg tilintetgjøre deres! Ikke så lenge vi har våre egne hårballkatapulter! Åh-åh! Ta den! Ha! Bomma! Du er ingen ugle! Du er blind som en flaggemus! Bare vent til jeg får justert sikte. Hei, Ugline! Vi er på samme lag! Aha! Der er du, Gekko! Nå skal du få en liten kjøretur! Hold deg fast, Gekko! Flaksende fjær! Kan fortan snurre rundt også? Nei, vi må holde Romeo ut av museet, sånn at vi kan komme oss inn og ta den store ondskapsboksen før den er ferdig. Det er litt for sent, pyrstinkere! Jeg er endelig ferdig med ondskapsboksen! Ta-da! Alt det der for et lite flagg? Tja, det er vel ikke så ille? Den hopper over det beste! Ja! Se! Hva er det som skjer med byen? Du mener vel Romeopolis? Hvordan gjør du dette? Jeg gjør ingenting! Det er den store ondskapsboksen som gjør alt! Det er den som fikser transfigurasjonen! Åh, alt dette er min feil! Jeg fortsatte å prøve det samme greiene om og om igjen for å stoppe Romeo. Hvis jeg ikke hadde vært så opptatt med å gjøre ting på én måte, så hadde Romeo aldri blitt ferdig med den store boksen sin. Den heter den store ondskapsboksen! Hvis dere leter etter meg, er jeg her inne! Og snakker i telefonen! Vi kommer også aldri inn dit. Hæ? Du har rett, kattegutt. Men kanskje løsningen er å få Romeo ut til oss? Det er på tide å være en helt! Så at den store roboten stopper for den lille pusekatten?
ekte superhelttriks. Det er bare noe fra en bok. Lange lin, spark og knu! Ja, så Øgline. På tide å sende deg til gjenvinning. Robot? Nei! Sett meg ned! Wow! Å nei, den håpløse lynflippen. Øgline, gikk det bra? Ja, men jeg beklager. Hvorfor prøvde jeg å være lange lyn? Jeg er Øgline. Og nå kan Romeo ta de mest verdifulle bøkene i byen. Jeg har dem allerede, og snart er de fulle av bilder av meg. Fort, følg etter dem. Vi tar deg igjen med katteskjæra. Ok, og denne gangen bruker jeg uglekreftene mine. Det er på tide å være en helt. Hva skal hun bruke lange lydboka til? Ugleøyne! Ok, en liten fugl forteller meg at du er der. Kattekjære, gjem deg! Bra timing! Her, gå bak trærne der og stram tauet godt til nede ved bakken. Hvis vi skal klare å stoppe Romeo, er vi nødt til å stoppe roboten hans først. Hva nå, Øgline? Nå skal den utrolige Øgline bruke sine egne utrolige krefter. Først, superuglevinger! Så, ugleøyne! Juhu! Se, Romeo! Du har fortsatt ikke yndlingsboka mi. Hva? Ta den, robot! Du må prøve hardere enn det der.